Det er sommer, det er sol, og i Rogne i Øystre Slidre kommune bor Harald Øygard. Han trener for fullt nå, to økter om dagen. Du midt I veien. Ja, jeg bruker det jeg kan ta sommeren til å trene en del på rulleski og barmark. Så det heldig med mye I veien, ja. Fortell, har du trenet mye I sommer? Ja, sommer en mengdetreningsperiode før langrennsløpere og skiskyttere, så det ligger på stort sett to økter, så det blir litt trening. Hvor langt går du på ski da? Nei, jeg går opp til Skrautvøl, og så går jeg inn til Fagernes, Leira, og så ja, litt lokale veger der det ikke for mye trafikk. 3-4 mil? Ja, cirka. Det viktigste å holde seg unna I sure bøndaden, så kommer traktor. Da blir det kjørt ut I grøftet. Men nå nærmer det seg snart sånn veldig, veldig førstart av sesongen. Du skal til Rogaland. Ja, Blinkfestivalen neste veke. Så jeg reiser til Sandnes og Sirdal med juniorlandslaget på mandagen. Og vi har en førsamling der, og så jeg med på Blinkfestivalen, så det gleder jeg meg til. Hva skal du gjøre under Blinkfestivalen? Det lysebåten oppe på Tostan, og så det skiskyttekonkurranse både fredagen og lørdagen, så da det bare å følge med på TV.